På fredag 19. mai er det presidentvalg i Iran. Nåværende president Hassan Rouhani stiller til gjenvalg. Han var helt sentral i å få atomavtalen på plass i 2015, som gir det internasjonale samfunnet innsyn i atomprogrammet til Iran. Samtidig så fikk Iran sanksjonslettelse. Det har vært store forventninger både i Iran og internasjonalt til denne avtalen. Hittil har det vist seg å være vanskelig å få fart på økonomien i Iran, og Rohani har blitt kritisert for å ikke gjøre nok. Selv om Rohani forventes å gjenvelges til, som president, så er det seks andre kandidater som stiller, og det kan bli veldig spennende å se hva utfallet blir, både for Iran og det internasjonale samfunnet.